Hola amigos. Ja, i går så åpnet det en ny kunstutstilling på Aludare. Skal ikke si det var helt min smak. Paco spurte meg hva jeg syns, og jeg sier at det er ikke helt min smak, sier jeg. Ja, så innrømte han at han likte det ikke noe særlig, han heller. Men skal vi si det sånn at hvis en bar hadde kjøpt ett eller to eller tre av disse bildene, og så hatt de rundt omkring i baren, så hadde det vært for så vidt vært greit nok. En del av de er jo ganske fine da. Det er bare det at når du får alle sammen på en utstilling, så blir det litt mye av det. Jeg vet ikke om jeg vil si av det gode, for jeg synes ikke egentlig at det var så veldig godt da. Det var heller ingen åpningstale, så derfor så kom bare bildene nå, for de som måtte like det. Jeg vil ønske alle sammen en riktig, riktig god helg.